Nå skal vi se hva vi trenger I sekken på en tur som varer en dag med skogfar. Hva vi skal ha I sekken på en sånn enkel tur som det her? Skal vi se. Det jeg har I min sekk, det mat. Crocs. Ikke nødvendig. Noen har telt. Jeg har hengekøye med tak. Koketing. Og alt som har med mat å gjøre. Liggeunderlag. Et håndkle, tilfelle jeg skal bade, eller bli våt, eller trenger en hodepute. Varme sokker I soveposen. Varme klær. Sovepose. Så litt komfort. En dunjakke. Alt dette putter jeg ned I en blå plastikkpose. Vanntett. Vi har en jakke. Vi har en sovepose. Vi har liggeunderlag. Vi har matting. Og vi har telt. Eller hengekøye. Og så litt mat. Vann i en metallcontainer. For når man koker vann, så det greit å ha en metallcontainer å helle det opp I, sånn at plasten ikke smelter. Førstehjelp, det kjekt å ha. Du kan bare tenke deg selv. Oppi her har jeg noen ganske ordentlige ting som jeg ikke følger med. Jeg har noen sysaker. Så har jeg noen sånn leppepomade. Og pinsett, tilfelle man får en flis I fingeren. Og så klart, kart. Og det et kart laget I plast. Så kjekt å ha. Litt strøm, tilfelle klokker og alt sånt går tomt. Klokker og mobiltelefon og alt, kjekt med ekstra strøm. Selv om jeg bare borte en dag, så det greit å ha strøm da. I den posen med drar I, der har jeg følgende. Her følgende. Kaffekjelle. Godt brukt, kjempelett. Her har vi litt gass. Fordi det så strengt med oppfyring I Norge. Her har vi en kopp. Lokk til den. Her har vi et lite sitteunderlag. Som også kan brukes som sånn. Og vifte I gang glørene. Her har vi litt mat. En skje. Og så primus. Så lenge det en som har primus, og kjele, og gass, så trenger ikke de andre ha det. Men du må så klart ha din egen mat. I vanntett pose. På kroppen min. Har jeg en kniv, jeg har noen handsker, lighter, sovemaske, bartevoks. Dette den som alltid blir borte I en myggspiral. Den har jeg tatt vare på. Så har jeg en balaklava. Alt på huet, den når jeg skal sove ute I Norge på sommeren. Kniv kjekt, stål. Det vel noen sånne greier med at man... Så klart, hvis jeg som skal spise mat med den barten jeg har, så det greit å ha en bartevoks. På sekken har jeg noen gåstaver. Det litt luksus. Det ikke noe vits I.
hvert fall ikke før det blir gammel. Og her har jeg øks. Kjekt å ha. Dette her sånn kjempebillig øks som følger med speidekniver og sånn. Fungerer kjempebra. Og så her litt rann tau. Her har vi en karabinkrok. Og her har vi kompass og temperaturmåler. På den siden her, selfie-stang og ei sag. Sekken er en 130 pluss liters Bergans powerframe. Det er fordi at jeg ikke orker alt det der mas om superlett utstyr, så jeg kjøper bare en svær sekk og så dytter jeg alt oppi der. Så det funker. Synes du det her gikk for fort, så bare gå inn på skogfar.no, så kan du lese hele denne saken der.